Det er onsdag 28. juli, og nøyaktig nå 16 dager til Oslo Triathlon. Da skal jeg svømme 1500 meter, jeg skal sykle 40 kilometer, og jeg skal løpe 10 kilometer. Alt på en dag. Så egentlig hovedmålet med dette prosjektet, grunnen til at jeg meldte meg på Oslo Triathlon, og grunnen til at jeg har begynt med den treningen som jeg har begynt, var veldig, veldig enkelt. Det var ett spørsmål som jeg ville ha svar på i 2021, og det var: hvor bra form kan jeg komme i? Altså, det kan hende at det finnes bedre aktiviteter for å se hvor bra form du kan komme i, men du må jo like å gjøre dem, og jeg liker å gjøre de tre, så derfor så valgte jeg triathlon. Og faktisk, mens Oslo var stengt, så var jo dette prosjektet egentlig bare veldig morsom greie å gjøre, og ikke noen problemer å fullføre treningene, og jeg hadde masse tid selvfølgelig, jeg hadde masse energi, fordi det var jo ingenting annet å gjøre. Det har endret seg litt nå, etter at Oslo har åpnet igjen, og nå er det sommerferie, og det er litt sånn slappere dager. Da har jeg faktisk merket at det er ikke bare positive ting med å adaptere en sunn livsstil, men det er noen negative ting også, og det er det denne videoen skal handle om. Selv om jeg kommer til å klage litt nå, så er det selvfølgelig bare gøy, og bare positive ting med dette her. Men det er noen ting som er litt irriterende. Sånn, nummer én, at det tar veldig mye tid. Og i hvert fall når jeg gjør det som vi kaller for brick sessions, hvor du skal sykle og så løpe rett etterpå. Noen ganger så kan det ta opp til 3 timer. Så det går veldig mye tid til dette her, og da må jeg ekskludere vekk andre ting, som blant annet det å rydde opp leiligheten litt her, så det er en grunn til at jeg ikke filmer leiligheten min akkurat nå, fordi det er veldig lenge siden den har sett ren og pen ut. Jeg har til og med vurdert vaskehjelp, så hvis det er noen som kjenner noe, så er det bare å si fra. Ikke at det gjør så mye om leiligheten selv er dritt ut uansett, fordi punkt nummer to er at dette er egentlig ikke så veldig sosialt. Jeg har ikke valgt de mest sosiale aktivitetene å gjøre. Altså, en av grunnene til at jeg valgte de tre, svømming, sykling og løping, er på grunn av at jeg ikke trenger treningssenter. Jeg trenger ikke å samle en gruppe med folk for å kunne fullføre øktene. Jeg er en del av kanskje 3 grupper som prøver å arrangere løkkefotball en gang iblant, og det er basically umulig. Det er lenge, jeg kan ikke huske sist gang vi spilte. Triathlon-miljøet er jo selvfølgelig et veldig hyggelig miljø som man kommer inn i etter hvert, men problemet også er at du skal gjerne da trene med noen som er på samme nivå som deg, og det er jo vanskelig på starten når man er ganske noob på de forskjellige grenene. Så hvis det er noen som vil være med å svømme for eksempel på Søringen, så er det bare å bli med. Så over til en veldig, veldig positiv ting, og det er det med mat. Når jeg gjør mye sånne cardio-økter, sånn som jeg gjør nå, så forbrenner jeg enormt mange kalorier. Så da er det egentlig fritt frem til å spise masse deilig mat, og store mengder av det. Ok, så her har vi da kveldsmaten. Det er 1300 kalorier. Nå blir det chocolate chip pancake med ekstra sjokoladebit på toppen, jordbær og litt godteri. Oh yeah! BLT sandwich. Det som er litt negativt med det, er jo det at det kan fort bli litt dyrt. Jeg kjøper inn mat som jeg trodde skulle vare i 2 uker, og på 5 dager så er det borte. Og det er ikke bare maten selvfølgelig som koster mye penger, men det er jo alt det utstyr du trenger, og energidrikk, og sånn type gels og sånne ting. En sånn gel som dette koster jo 30-40 kroner, og det kan godt gå 3 stykker på en sykkeløkt. Ja. Jeg har delt opp gleder i livet i 2 forskjellige kategorier. Du har kortvarig glede, og så har du langvarig glede. Kortvarig glede er basically liksom ting som gir deg et rush der og da. Ting som føles bra ut der og da, men som er kanskje litt negativt etterpå. Du tar en tur på byen og har det kjempegøy, men dagen etter så føler du deg ikke helt tipptopp. McDonald's for eksempel, som noen ganger er fucking magisk, men det er ikke alltid du føler deg så bra etterpå. Hvis du går på taxi på flyplassen, alt du får kjøpt der, er kortvarig gleder, og så har du langvarig gleder. Spare penger, tenke langsiktig på målene dine, fokusere på karrieren din, være produktiv, være aktiv og spise riktig, fokusere på mentale helsen din, gjøre smarte valg som den fremtidige deg kommer til å være takknemlig for. En sunn livsstil som gjør at du våkner opp hver dag bedre enn du følte deg i går. Og det er liksom hele poenget, at du skal være det beste versjonen av deg selv, for å være litt sånn klisjé her. Det er langvarig gleder. Og jeg prøver å fokusere så mye av energien min som mulig på å gjøre ting som gir meg en langvarig glede. Hvis det er mening. Jeg har investert mye tid nå i 6 måneder.
på dette her, og jeg begynner nå å merke alle de forskjellige tingene, alle de forskjellige effektene som et sunn livsstil kan ha. Og det veldig gøy. Så igjen, som jeg sa på starten, det noen negative ting med dette her, men det de positive tingene trumfer dem 10 ganger, 100 ganger, 1000 ganger over. Jeg angrer ikke, for å si det sånn. Jeg har kost meg veldig mye. Og nå det snart over. Plutselig så er dagene når jeg skal ut og delta på Oslo Triathlon. Jeg gleder meg masse. Det ikke lenge til. Og neste episode skal jeg snakke litt om tider, tror jeg, og hva jeg tror jeg kommer til å lande på hvis alt går som det skal. Som det mest sannsynligvis ikke kommer til å gjøre. Det der er bevis på at jeg klarte å sykle 40 kilometer på 1,5 time. Jeg må fortsatt shave et par minutter for å klare på under 3 timer. Det verste er at det så jævlig close!